Takk, president. I Vestfold så rammes mange bedrifter av økningen i arbeidsgiveravgiften. Det er en kompetanseskatt som setter arbeidsplasser i fare, som for eksempel i Gen2 Energy, som arbeider med grønn hydrogen, og Simran Peacock, som utvikler verdensledende helseteknologi. Regjeringen ser ut til å ha glemt at vi må skape før vi kan dele. Hvordan ser statsråden for seg at oppstartsbedrifter som disse skal klare å rekruttere nødvendig kompetanse i en tøff tidligfase med stadige og uforutsigbare skatteskjerpelser fra regjeringens side? Statsråd Vestre. President, i det jeg tror nå alle ser er en krevende situasjon med den største inflasjonen siden jappetiden på 1980-tallet, så prioriterer regjeringen trygg økonomisk styring. Vi har betydelig inndekningsbehov som følge av krigen i Ukraina, til forsvar, beredskap og til økte folketrygdforpliktelser. Ekstra arbeidsgiveravgift er og blir et situasjonsbestemt tiltak som bidrar til inndekning i statsbudsjettet for 2023, som bidrar til at regjeringen kan redusere oljepengebruken med 18 milliarder. Kroner, og derfor ta tak i det som er det største problemet i norsk økonomi, som husholdninger, mennesker, familier, bedrifter over hele landet vårt møter, nemlig den store økningen i kostnader. President, vi er i ferd med å lykkes med dette. Vi har nå lavere inflasjon enn stort sett alle våre handelspartnere. Vi opplever nå at inflasjonen har falt 2 måneder på rad. For et par uker siden satte sentralbanken ikke opp styringsrenten for første gang på flere måneder, og stadig flere eksperter mener at vi nå kan ha sett toppen på inflasjonen og rentene for denne gang. Det er for tidlig å glede seg, president, men hvis dette skulle slå til, så er det altså særdeles godt nytt for folk og bedrifter i Norge. Arbeidsgiveravgiften er som sagt et situasjonsbestemt tiltak. Det kan bidra til å dempe presset i økonomien, og det kan virke omfordelende. President, regjeringens økonomiske politikk skal bidra til at det er økonomisk vekst, at det er økonomisk aktivitet, men ikke til at norsk økonomi overopphetes. Det ville altså gitt betydelig større utfordringer for bedriftene, deres ansatte, enn det vi nå står i. President, jeg er helt enig i at vi må skape for å dele. Jeg jobber for det hver dag. Jeg er stolt over at i fjor ble skapt 110 000 nye arbeidsplasser i Norge. 100 000 av dem i privat sektor. Jeg er stolt over at regjeringen med våre 2 statsbudsjetter hvert år har redusert den offentlige andelen av bruttonasjonalprodukt. Det gjør vi fordi vi prioriterer privat verdiskaping. Jeg er stolt, president, over at vi har rekordlav arbeidsledighet, høy sysselsetting, og vi gjør det vi kan for å få kontroll på inflasjonen, slik at alle bedrifter i Norge, små som store, kan lykkes med det de skal bruke tiden sin på, nemlig skape arbeidsplasser, nye investeringer, ta landet vårt i bruk, få opp eksporten og på den måten også bidra til omstilling av hele samfunnet vårt. Takk. Det skal holde. Takk, president. Regjeringen prioriterer, åpnet næringsministeren med. Og ja, det er jo nettopp det som er problemet. Regjeringen prioriterer ned å bygge kompetanse for fremtiden. Så nevnte han oljepengebruk. Ja, det er fint å holde kontroll på oljepengebruken. Der sørget du Høyre for å ha et alternativ som var strammere enn regjeringens forslag. Det regjeringen derimot prioriterer, det er jo reversering av en rekke reformer, blant annet fylkesreformen. Det er det regjeringen prioriterer i stedet for kompetansearbeidsplasser i næringslivet. Når innovative aktører som skal bygge landet vårt i fremtiden skal skattes ihjel før de i hele tatt er ute av startgropa, så har vi et ganske stort problem. Hvordan tenker statsråden at denne skatten vil påvirke næringslivets evne til å rekruttere kompetansearbeidskraft? Statsråd Vestre. President, jeg tar avstand fra begreper som skattes ihjel. Nå står våre bedrifter overfor tøffe valg og prioriteringer. Det er stor usikkerhet i møte med de utfordringene vi møter. Kan vi ikke da ha et ordskifte, president, som er basert på fakta og respekt for hverandre? Det er riktig, president, at regjeringen har økt skattene for næringslivet, først og fremst for de to næringene som har spesielt store overskudd, nemlig havbruk og kraftbransjen. Og det har vi gjort, president, for å kunne holde rammebetingelsene for resten av næringslivet uendret. Selskapsskatten på 22%, som altså er 6 prosentpoeng lavere enn det den var for 10 år siden. Og vi gjør dette med det beste, president, for å få kontroll
på inflasjonen. Det som her blir fremstilt som et skattesjokk er jo det samme vi finner i Høyres alternative statsbudsjett, der Høyre velger å øke skattene med 38 milliarder for næringslivet, fordi Høyre ser at vi står i en vanskelig økonomisk situasjon som vi nå må få kontroll på. Westgaard-Halle. President, jeg synes det jo det er veldig interessant med retorikk, og næringsministeren er god og sterk retorisk, men det, han kan ikke forklare seg bort fra det som er situasjonen her. Nei, Høyre har ikke fremmet disse skatteskjerpelsene. Vi reverserte dem faktisk i sin helhet i vårt forslag til statsbudsjett. Dette er en skatteskjerpelse som er brutal for de som opplever den. Så kan det godt være at næringsministeren synes det er tøff språkbruk, og at undertegner det er for tydelig. Jeg tror ganske mange i næringslivet opplever dette her som ekstremt utfordrende. De bedriftene vi snakker om her er bedrifter som ikke har kommet ut av startgruppa, som ikke engang tjener penger enda før de får denne skatten. Jeg tror de opplever at begrepet skattesgjeld ligger ganske nært hverdagen deres og virkeligheten deres. President, er denne avgiften med på å fremme eller hemme den omstillingen som skal til for å etablere nye grønne ben å stå på for norsk industri? President, jeg tar fremdeles sterk avstand fra begrepsbruken. Det er ingen bedrifter i Norge som skal skattes ihjel. Det er heller ikke det som skjer. Det er vesentlig lavere skatt på bedriftsbeskatning i Norge i år enn det det var for 10 år siden. Vi har et konkurransedyktig skattesystem. Men president, det går altså ikke an å ta en del ut av statsbudsjettet uten å ta hensyn til helheten. Og hvis regjeringen ikke strammer inn på pengebruken, hvis regjeringen ikke hadde redusert oljepengebruken og sett over dette spleiselaget på nytt, så ville sannsynligvis inflasjonen bitt seg fast. Det ville blitt svart med fra sentralbanken med ytterligere økte renter, og det ville altså hatt mye større konsekvenser for næringslivet. Og det er denne sammenhengen, president, jeg tror mange bedrifter ser. Så har vi vært tydelige på, president, at så snart situasjonen tilsier det, så vil dette tiltaket fases ut. Nå er det lysere utsikter, la oss håpe at det vedvarer, og så vil regjeringen i neste statsbudsjett komme tilbake med det nye skatte- og avgiftsopplegget.